I dag med Torghatten så har vi bidratt til å sikre det her nye eierskapet til dere. Mitt navn Odd Eriksen, jeg var fylkesrådsleder i Nordland i desember 2006. Før den tid så var jeg 2 år som næring- og samferdselsråd i Nordland. Så min kunnskap om fly og videre, det at jeg har vært helgependler siden tidlig på 80-tallet. Videre er stort sett bussen min. Både i tillegg til at jeg helgependler, så reiser jeg 2-3 ganger i veka, for dager i veka, med videre. Det er min kjennskap til videre. Det er i hvert fall et selskap som er skrekkelig glad i. Og det tror jeg, det er min situasjon i tjenestene, det er det samme som de aller fleste i hele Distrikt-Norge. Det er på mange måter litt vårt selskap. Fylkeskommunens engasjement i forhold til videre startet da regjeringen la frem sin eierskapsmelding og varslet at de skulle selge sin eierandel i SAS. Og da skjønte jeg ganske fort at her kommer videre i spill på et eller annet tidspunkt. Og fra fylkesrådets side så skaffer vi oss oversikt over hvem er det som kan bidra til å finne en nasjonal løsning på eierskapet til videre. Og vi spurte alle fylkeskommunene og kommunene som hadde et forhold til videre. Det var ingen som responderte. Det var kun Nordland fylkeskommune som hadde interesse av å sikre det her økonomisk. Så da SAS varslet at de skulle selge videre, da kom vi fort i kontakt med Torghatten som dro lasset videre. Og vår ambisjon fra fylkesrådets side var alene å bidra til først en norsk løsning. Klart for en nordnorsk løsning så var det enda bedre. Og hvis vi kunne bidra til det, så var vi lykkelige. Vi har ingen kunnskap om å drifte selskapet. Det kan dere. Så der var vi veldig rolig. Og så hadde vi en ambisjon til. Det var gjennom et nordnorsk eierskap så skulle vi sikre hovedkontorfunksjonene i Nordland i Bodø. Og vi skulle bidra til å sikre arbeidsplassene i Nordland og i Bodø. Og jeg tenker at gjennom det som er forhandlet frem så langt, så har vi oppnådd det vi var ute etter. Så at våre engasjement er rent næringspolitisk tufte. Og det at Fjord også er med i denne eierkonstellasjonen, det er utelukkende positivt fra vår side. Jeg registrerer at det er ikke alle som er enige i det her, og problematiserer det. Og jeg har sagt mer at det er veldig rolig i forhold til. Jeg tenker at jeg i hvert fall håper at dere som ansatte vil sette pris på den eierkonstellasjonen dere har fått. Alternativet var ikke spesielt hyggelig, sånn som jeg vurderer. Og det at Fjord og Torghatten og vi nå er inne som eiere, det tror jeg er veldig bra. Det har i hvert fall gjort at vi som fylkesråd og fylkeskommune leverer på et område som vi har ansvar for, nemlig det å være en regional utviklingsaktør, altså håndtere næringslivet på en sånn måte at vi skaper vekst og utvikling. Og vi er, som sagt, vi er svært fornøyd med at vi har bidratt til at Torghatten nå er inne som en prioritetseier i selskapet. Så er også, jeg kjenner jo Torghatten en del. Det er råskapet som legger ut til ruten på anbud. Og det vil vi fortsette med. Vi skal være krevende også der. Noen problematiserer der, og kanskje om vi har et habilitetsforhold. Problem. Det har vi ikke. Vi har ingen eierinteresse i Torghatten. Vi kjøper heller ikke tjenester fra videre. Det er staten selv. Så i den grad noen har et problem, så må det være de som styrer Sogn og Fjordland fylkeskommune, som eier 59% av Fjord. Vi er ikke i den situasjonen. Vi har over lang tid hatt et godt forretningsmessig forhold til Torghatten, og det
Det ingenting som tyder at vi ikke skal ha i fortsettelsen også. En annen ting som svært fornøyd med, det to ting svært fornøyd med for jobben. Det ene at de har sett i førersetet og loset det her i havn. Brynjar, vi det stor takk skyldige for den jobben du har gjort. Vi veldig, veldig fornøyd med måten du har kommunisert med oss på. Det andre at dere har en politikk hvor dere inviterer de ansatte inn som medeiere. Og det også svært glad for at når du signaliserer at det vil du føre videre forhold til videre. Så jeg glad for å være ombord sammen med dere. Vi skal opptre på en ordentlig og ryddig måte sammen med de øvrige eierne. Og så jeg glad for at fylkeskommunen for det første har bidratt til den eierskapsløsningen som og som vi har fått ved alle de forbeholdene. Også at vi kan være med og forhåpentligvis videreutvikle selskapet. Dere en fantastisk gjeng. Dere leverer gode produkter. Det flott å kunne beholde en sånn svært viktig arbeidsplass i Nordland. Så lykke til i fortsettelsen. Jeg veldig glad for å være i båt i dag med dere. Takk skal dere. Det er sånn at Widerøe et velrenommert selskap, har en veldig god track record. Og når de da fikk muligheten her, så synes vi det var interessant. Altså, vi har vært inne som deler i Widerøe før, og vært inne i Norwegian med noe eierskap der. Så det rett og slett det som vi ser det forretningsmessige i det, at det kan være fornuftig å engasjere oss i det, og derfor så har vi vist interesse og vært gjennom forhandlinger og kjøpt oss en stor eierandel. Det er ikke noe mer hokus-pokus med det egentlig. Og som dere vet, dette folk som selvfølgelig kjenner Norge godt. De opptatt av, og de vant til å tilby infrastruktur. Riktignok ikke fly, men det kan vi ganske mye om, så det tror jeg skal gå helt fint. Og de kjenner jo det norske markedet. Jeg skrev i den siste lederen i perspektiv at det ikke nødvendigvis så greit å ta en beslutning og starte en rute mellom Bodø og Stokmarknes hvis du sitter på et kontor i Brussel eller Amerika, men hvis kontoret ligger i Brønnøysund, så blir det lettere å si ja til den typen beslutninger. Så sånn sett så det viktig at vi nå har fått en lokal forankring, det tror jeg absolutt.